Ja, dette er da mitt 100. dykk ever, og da er det vist en regel at man må dykke naken. Yes, naken. Så det skal jeg gjøre nå. Da var det dykket gjennomført. Naken. Det var gøy det. Eller hva? Hva synes du? Var det... The naked man. Var det et godt dykk? Det var et veldig visuelt dykk. Visuelt dykk, ok. På hvilken måte? Jeg fikk ikke med meg på min andre akkurat. Jeg så ikke en fisk. Så ikke noe fisk? Det var nok mye fisk der. Ja. Da var det noe annet som fanget med meg. Ja, nå har du blitt hentet. Det var greit.